Ja. Hvor vi nå, Peter? Nå ut på en skole nærme Rælingen. Sandbekken. Sandbekken ungdomsskole, står det. Og nå vi her, og hvorfor vi det? Vi skal prøve å lage en veldig fin dag for en utvalgt som heter Alexander. Ja. Og vi har fått inn til den drømmedagsgreia som vi ba om tips til, så har vi fått inn så mange tips at vi fant ut at det holder ikke med én hovedvinner, vi må også gi litt oppmerksomhet til noen flere. Så dette her en skikkelig kul dag for oss. Flott å gjøre og finne på noe sånt som det. For nå skal vi hente en som heter Alexander. Alexander 13 år, og han har bare fått beskjed av faren sin at han skal til tannlegen. Han har fått vite hvor han skal møte faren egentlig. Så vi håper han blir overrasket når han ser at det Peter som hans største forbilde i discgolf-verden, som kommer og henter han. Ja. Åh, det blir så bra! Der kommer han. Et diske, og en kul kaps. Skal jeg glemme? Ja. Oh, herregud. Hva sier du da? Tusen takk. Du, dette hva? Det sånn at vi for en stund siden så spurte vi jo om folk kunne komme med tips til folk som fortjener en drømmedag. Ja. Og så har vi fått så veldig mange tips, så vi tenkte vi skulle lage litt sånn drømmedag for flere. Ja. Og da det faktisk tre personer som alle sammen har sagt at det må være Alexander. Så vi har et par videohilsener til deg. Har du lyst til å se dem? Jo, gjerne. Hei Alex, en liten hilsen fra Furutangen Disc Golf. Vi nominerte deg fordi vi mener at du fortjener en oppmerksomhet. Ikke først og fremst fordi at du spiller fletta oss gamle karer, men først og fremst fordi at du er så dedikert, så lærevillig og så treningsvillig. Og selv om du da har blitt irriterende god, så er du også sånn at du ikke gjør noe stort nummer ut av det. Og jeg tenker at med den ydmykheten, så er du også et forbilde på veldig mange måter. Så er du en fin fyr, og jeg gleder meg til å følge deg i årene som kommer. Håper du får en fin dag, og at vi ses på banen snart. Jeg synes at det var utrolig kult å møte Alexander, og jeg synes alltid det er utrolig kult å møte Peter, så jeg skulle gjerne vært med i dag, men det får vi ta en annen dag. Kos dere på banen. Og så få høre noen gode historier etterpå. Ha det! Skal vi bare stikke en tur på Lørenskog, eller? Ja, gjerne. Skal jeg sette det? Jeg må lure på, det sånn spesielle... Har du noen tips til unge fysikere da, som har lyst til å hevde seg spesielt og bli bedre? Ja, da det oppmunt veldig viktig at dere på det synes... Eller... Holder det veldig gøy og leken. Fordi med en gang du begynner å bli kjedelig, og med en gang du gjør ting du ikke har lyst til, så klarer du ikke å
å bli bedre. Så du må ta med personen for å holde gøy. Gjør det fordi det gøy. Left to right. For en wind read expert. Hva har du sagt for noe I sted? Ja, det at det verste jeg vet som jeg skulle fiske opp, det alltid siste hull. For da vet jeg at det ikke noe mer fiske opp den dagen der. Der har vi. Tusen takk. Hva synes du om Ingar og Sigrid og Roger da? Nei, det bare en ting å si. Tusen hjertelig takk. Jeg har sett så utrolig stor fiske opp. Det har vært helt fantastisk. Ja, og tusen takk. Det de beste, ass. Hvem du prøver å etterligne stil da? Hva var det?